Her er det oppsummert det jeg skrev på tavla. Jeg visker ut alt, men vi skal bruke litt av det samme, men det står vel for så vidt oppsummert her. Energien lagret i form av magnetisk energi i en spole er en halv L i andre. Etter høyre der skal vi utlede nå energi per volumenhet. Men la oss først sammenligne med kondensator. Energien er en halv C V i andre. Så det er strømmen i spolen som tilsvarer spenningen på kondensatoren, og L tilsvarer C. Så slik sett kan vi ikke plutselig endre energien på kondensator, så spenning kan ikke plutselig endres. På samme måte kan ikke plutselig strømmen endres, fordi energien i en spole kan ikke plutselig endres. Jeg fikk noen kommentarer før vi går videre på dette her, til transformatoren, den B-feltretningen der. Finne musa og peke der. Selv om det er vekselstrøm her, så er det jo tegnet inn en strømretning med den mørkerød pila her. Og hvis strømretningen er slik, så skal jo B-feltet gå andre retningen. Så det blå B-feltet der, hvis det er produsert kun av krets 1, og det er tatt akkurat i det øyeblikket der, det er jo vekselspenning og vekselstrøm, så den går frem og tilbake, da skulle det gått andre veien. Men jeg kan unnskylde tegnere litt med at B-feltet vil også produseres av krets 2. Når det induseres en spenning i krets 2, så vil det gå en strøm der, så sant ikke det er en åpen krets, og da vil det også indusere B-feltet. Så B-feltet trenger ikke være helt i fase med B-feltet produsert på grunn av 1. Men den kom opp, for det hadde vel også en liten feil på denne kretsen. Jeg tegnte her med I, B-feltet ned, I ned der, da hadde flere tegner motsatt, i hvert fall slik det skal være, skal se om det blir riktig nå. Strømmen går ned, da går B-feltet ned der og opp der. Tegnet motsatt, ja. Så dere som har reagert på det, det er jeg som hadde feil på tavla. Den gjensidige induktansen. Så det var litt om retninger, men la oss da gå tilbake igjen til energien her. Vi ser altså at U er lik en halv i andre. La oss sjekke at enheten er riktig. Er virkelig L ganger strøm i kvadrat energi? Hvis ikke er det, så var det jo fundamentalt bommert. Enheten til en halv L i andre. Det var enheten til L, som er Henry. Ampere i andre. Henry er volt sekund per ampere. Det kan ikke gå å huske på alle sånne omregninger, men vi har jo akkurat hatt Henry nå, og volt sekund per ampere kan jo være nyttig å huske på. Da ser vi at det står volt gange S gange A. Og så fortsetter under her da. Volt, det er jul per kolomp. Volt er jo altså energi per kolomp. Det var slik vi definerte volten helt fra starten av, før vi hadde fått inn elektrisk felt. Og sekund ganger ampere. Ampere er jo ampere per sekund, så det er kolomp. Så ergo er det jul, så det var i orden. Det er energi. Ja, da skal vi også utlede halv B ganger H, og det gjør vi på tilsvarende måte som halv DE. En halv DE utleder vi ved å bruke en platekondensator og satt inn hva D og E var. Da gjør vi det samme for spolen. Vi skal altså, jeg tror jeg kan skrive opp resultatet først, siden det allerede står her, energi per volym. Liten u, b for b-felt, det er en halv b-vektor prikk h-vektor. Så plasser i rommet hvor vi har et b-felt, da har vi jo selvsagt også et h-felt. Det er jo gitt sammen med, hvis man der å skrive en halv b mi ganger h. Eller h er like b dividert på mi. Så
Så vi får tre forskjellige former av den, hvor den, kan si, den første der er den fundamentale. Det står et vektorer der, men som for D og E, de er parallelle. B og H er parallelle, så B prikk H er B gange H. 30, 11. Bevis. Jo, for en solenoide, altså vi beviser det med et eksempel, slik vi gjorde for D gange E, beviste vi med en halv D, beviste vi fra en kondensator, platekondensator, en parallell platekondensator, så bruker vi en lang, rett, tynn solenoide, hvor da vi har at L er lik my gange N i andre over L gange A, og H-feltet, det er viklinger der lengden het gange strøm. For da får vi inn at I-en er jo da H gange L dividert på N. Og det er UB en halv L i andre. Og da ramler uttrykket ut en halv L i andre. En halv my N i andre over L gange A. Og gange i andre, som da blir h i andre gange l i andre over n i andre. Og da forsvinner n i andre, forsvinner den ene l-en, og vi får som før a gange l, det er volumet. En halv mi h gange h gange a gange l. Det er volym, og da har vi altså kommet direkte fram til den formen. Og hvis det var den første, så er det jo bare å sette inn at den er lik B. Så da ser vi med en gang at det der er da energi per volumenhet, som vi skulle vise der borte. Altså ikke vis generelt, vi kunne ta et generelt bevis for at energien i et magnetfelt er en halv B i B-vektor prikk H-vektor, men det krever litt mer apparatur for å få til, så vi tar det bare med eksempelet, og får vi stole på det. Så overalt hvor det er et B-felt, der er det et H-felt, og der har vi energi. Så det krever energi for å bygge opp et felt. For en spole, når det går en konstant strøm i en spole, da trenger vi ikke tilføre energi. For da er energien konstant inne i spolen, men det er når vi forandrer strømmen vi må tilføre eventuelt tappet energi da, hvis vi skal redusere strømmen. Det strider litt imot erfaringer, for vi greier ikke å opprettholde en strøm i en spole sånn uten videre, men det er på grunn av ohmsk motstand. Det er alltid litt motstand i ledninger og tråder, og sånne spoler står jo ofte av mange viklinger og tynn tråd, så det ikke skal bli alt for stort, så det er ganske stor motstand. Så i prinsipp må vi putte inn energi for å holde strømmen, men det er på grunn av R gange I, altså ohmsk tapp. Men før vi forlater den siste energien der for magnetfeltet. La oss se litt på magnetiske krefter, rett og slett mellom to magneter. For det kan vi nå forklare med energi. Hvorfor er det magnetisk tiltrekning mellom to magneter? Hvis vi har nordpol og sydpol slik, så er det da magnetfeltlinjer imellom disse her, som hvis vi gjør det bare litt enkelt nå, så tegner vi bare fire feltlinjer slik. B. Selvsagt vil de da spre seg litt utover. Og energien per volumenhet, den er da like 1 over 2 mi 0 B i andre, så er det mye null da, for vi antar det er luft her. Men hvis vi da minsker avstanden mellom disse her,
1, 2, 3, 4. Altså da går man den forenklingen her. Det blir jo selvsagt litt sterkere felt her, men hvis vi ser bort fra disse som lekker ut, så vil vi ha samme. Vi vil ha samme energi per volumenhet i øverst og nederst tilfelle. Og da er den enkle konklusjonen, jo nederst har jo mindre volym, ergo er det mindre energi. Og da er det en mekanisk kraft som trekker fra den stillingen til den stillingen. Så det er en ganske enkel forklaring på at det at energien minimaliseres, det fører til at det er en tiltrekning mellom magneter her. Magnetisk tiltrekning, så kan vi fortsette under her, på grunn av energien minker. Ja, hvis du vil fylle ut mer da, når magnetene nærmere, når de er nærmere hverandre. Så i det tilfellet der, så vil energien som er volym gange energi på volumenhet avta. Ser dere den enkle konklusjonen der? Magnetisk tiltrekning på grunn av mindre magnetisk kraft. Hvis dere synes det var litt uklart, så jo, har vi gjort akkurat det samme for kondensatorplater tidligere. Mellom kondensatorplater, hvis vi holder samme ladning på de, og det gjør vi hvis vi ikke har noen spenningsforsyning, så tar to laddeplater med en ledning rundt, og tar de lengre fra hverandre i samme D og samme E-felt, og det vil si at en halv DE er konstant. Men volymet øker jo, så det betyr at energien øker. Og det gjør den i, mellom to sånne plater, energien øker, og det merker vi også på at det er en kraft som trekker de mot hverandre igjen. Det er en kraft som trekker de tilbake igjen, så når vi øker avstanden, så må vi gjøre et arbeid, og det arbeidet vi gjør, det øker energien. Så vi produserer mer elektrisk energi, rett og slett, ved å trekke disse platene fra hverandre. Og så kan vi jo si det enklere er at disse vil jo tiltrekkes på grunn av at det er plussplate og minusplate, så pluss og minus vil jo tiltrekkes. Men det kunne gjøre det samme her også, nord- og sydpol, de tiltrekkes av hverandre. Men det er jo litt interessant da, at vi kan bruke energibegrepet til å forklare det samme. Det er en kraft mot lavest energi. Da er det bare den aller siste under her, altså energien i en induktans, en halv L i andre. Energien i en kondensator, en halv QV eller en halv CV i andre. Det er energi som lagres og kan lagres og puttes inn og ut. Men i en resistor, en motstand, der forsvinner energien. Der kan vi ikke lagre hvis ikke du regner varme som lagring da. Du kan jo lagre den varmen, men du får ikke den varmen tilbake igjen til elektrisk energi uten å ha en varmekraftmaskin, som ikke er tema i dette kurset. Og der er altså effekten like spenningen over motstanden ganger strømmen. Og vi har da de tre viktige kretselementer, induktans, kondensator og motstand. Og i neste kapittel med vekselstandkretser så er det nettopp disse tre da, som er de viktige vi skal analysere. Men ellers så er vi da ferdig med dette kapitlet. Der er det altså en tiltrekkende kraft for den, og det er en anvendelse av Faradays lov vi har anvendt, og sett at i kretser så er induktansen en nyttig størrelse. L-proporsjonaliteten mellom emsen og tidsdrevert av strømmen. Ofte kan, ikke ofte, men alltid kan L uttrykkes proporsjonal med fluksen. Mange viklingstall og delt på strømmen. Så fluksen vil være et uttrykk som er proporsjonal med strømmen, og så bare stryker vi I-en i det uttrykket, så har vi induktansen. Og så er det gjensidig induktans. Det er det samme M ganger I-prikk. Og M-en er da mellom to kretser, og typisk da i en transformator. Og vi har sterk kobling mellom krets 1 og krets 2. Så var navnet her, induktorspoledrossel på kretselement med ønsket stor induktans.
Og det siste var feltenergien. Som sluttkommentar her da, U lik en halv I, en halv L I andre, det et kretsteknisk uttrykk for energien. Mens en halv B prikk H-vektor, det mer fundamentalt matematisk feltuttrykk. Altså det felter vi har I rommet hvor som helst, som kan brukes mer generelt enn en halv L I andre. Ja, vi kan ta med til slutt her. Hvis vi da har et område hvor vi har både magnetisk og elektrisk felt, så blir energien summen av de to. Og da det enkleste å regne per volumenhet. UB pluss UE. Den UE-en har vel ofte ikke satt indeks på før, bare U. Men det kan jo skille mellom B og E for energien. En halv BH pluss en halv DE. Og blant annet elektromagnetisk stråling, så dette et viktig uttrykk. Energien I elektromagnetisk stråling, så må vi ta med begge disse to for elektromagnetisk stråling. Det både B-felt og E-felt. Så den får dere bruk for I bølgefysikken. Ja. Da står det igjen kapittel 31, og nå rakk jeg skrive inn her I formiddag at vi starter på kapittel 31 I dag. Det for så vidt bra for den siste øvingen som det veiledningen på nå torsdag og fredag. Der det en siste oppgave, det vel to oppgaver, som vekselstrømskretser. Så jeg rekker nok ikke gjennomgå alt som skal gjøres arbeids med I den øvingen, men I hvert fall starta opp. Men nå det jo forelesning på mandag hvor jeg tar resten, og det innlevering av den øvingen på tirsdag, så dere kan få med grunnlaget for den siste. Så jeg vil bruke hele første timen mandag og kanskje hele mandagstimen og andre timen det ikke noe ekstra time for da det Forvei som skal legge fram prosjektet sitt så vil da oppfordre alle I Fysmat å sette den timen til å bli igjen her. Og så tar vi resten på tirsdag hvor jeg bruker første til AC-kretser og så tar vi oppsummering og litt oppgaver og slik det siste oppsummering så langt vi rekker det. Men da skal vi se da har vi 31 der har jeg ikke så veldig mye å vise men før vi går på tavla det altså kapittel 31 vekselstrøm kretser. Ja, og heter det vekselstrømkretser eller vekselstrømskretser? Da det vel en regel på norsk som sier det to ord foran, så putter inn en S. Så det strømkretser, og så det vekselstrømskretser. Samme måte som vi sier et vinglass, men et rødvinsglass. Da legger inn en S. Sånn sett skulle det hette realfagsbygge, ikke realfagbygge. Og det var det faktisk en ganske krass diskusjon om når realfagbygge ved bygg skulle hette realfagbygge eller realfagsbygge. Og da var det språkfolk som mente det bør hette realfagsbygge, men den har blitt realfagbygge, som strider litt mot den regelen. Men det var vekselstrømskretser og vekselstrøm. Vi ofte kaller det AC, som vi selv har gjort veldig ofte, og hvis ikke det fått med det, så det fra engelsk og betyr alternating current. Og det mer presist, det en ren sinusvariasjon, eventuelt en kosvariasjon, variasjon. I spenning og eller strøm. Vi har jo både spenning og strøm I kretser. Men en ren kosinus-sinus-variasjon, det kaller vi ofte en harmonisk variasjon. Og da det kort om svingninger I mekanisk fysikk, og det ofte vanskelig å få helt perfekte harmoniske oscillasjoner.
noen er ganske nærme det, men når det gjelder vekselspenninger og strømmer, så kan vi komme ganske mye nærmere. Det er ikke så vanskelig å komme til altså kurver som er veldig harmoniske, veldig sinusformer. Og grunnen til at dette er viktig, det er jo at overføringen av energi i vårt kraftnett, det er AC. Og det ble valgt på 1800-tallet, heldigvis kan vi si, for det har sine store fordeler. En av de aller største fordelene er det vi nettopp snakket om, transformatorer. Det er så enkelt å transformere spenningen opp og ned. Det er veldig gunstig å ha høye spenninger når man skal sende strøm over store distanser, for da kan man få strømmen ned. Effekten er jo spenning ganger strøm. Og så kan den minske spenningen ned til ufarlig nivå når den kommer inn i huset. Så 220 regnes som ufarlig i Norge. I USA så regnes 220 som farlig, så der har de valgt 110 volt. Så det er rett og slett på grunn av at det skal være mindre farlig inn i huset, men da blir det jo litt større strømmer. Så det har sine fordeler slik, og det har sin fordel at det er enklere å lage motorer, det er enklere å ha generator, altså generering av strømmer i kraftverk, det går direkte til vekselspenninger. Så jeg måtte gå om til likespenninger for å få gjort det hvis en skulle brukt likespenning som overføringsmedium. Og så kan en da bruke kondensator og spoler som nyttige lagringsmedier og kretskomponenter når en har vekselspenning. Likespenninger, så jeg har også spesielt kondensator en viktig nytte, men spesielt i vekselspenninger. Men la oss se litt på da det vi skal ta opp her. Vi skal første omgang, og det er i hvert fall det vi starter med i dag, se på det som kalles visere og bruke kompleks notasjon. Jeg vil velge å gå rett løs på å bruke kompleks notasjon for vekselspenning, for det er så håpløst å bruke kosinus og sinus, og jeg skal si hvorfor vi gjør det, og dere har bakgrunn med komplekse begreper i matematikken, så det skulle ikke være så vanskelig. Og så, ja, jeg har det indelt etter kapitlet, 3.1 og 3.2 er da reaktans, men det er anvendelsen av den komplekse notasjonen. Men læreboka bruker, langt jeg har lest, jeg bruker ikke kompleks notasjon i det hele tatt. Det blir mye mer krøkkete med uttrykk. Så skal vi se på en RLC-krets, og den har vi resonans i, så vi skal beskrive resonansen i den. Det er indelt i kapittel 3.1, 2, 3 og 5, det er de som er pensum i denne delen her. I denne delen av i dette kapitlet. 3.1 visere og kompleks notasjon. Da kan vi si kort sånn, hva mener vi en viser? Og det er en vektor som representerer spenningen, og den roterer rundt i XY-planet, eller i det komplekse planet som vi skal se. Så kan si det, visere, det er AC-størrelser, altså spenninger og volt, som er representert ved eller med en roterende vektor. Så i stedet for en viser, så kunne vi kalt en vektor. En vektor er jo en viser, altså det er en pil. Så vi kan tegne inn det i et XY-diagram. Første omgang nå sier vi har x der og y der, og for eksempel v, funksjonen av t, kan det være en vektor som roterer rundt med en vinkelhastighet omega. Vi var inne på det samme med svingninger i mekanikken. En svingning kan representeres med en phasor, altså en visere, det kalles phasor på engelsk, P-H-A-O-S-R. Og da sa vi at utsvinget, det er da X-komponenten, eventuelt vi velger Y-komponenten, men også vi velger X-komponenten og det som roterer rundt. Og at
hvis det er VAT, og si lengden av den er V0, så har vi jo da V0 ganger cosinus omega T der, og Y-komponenten den er V0 ganger sinus omega T. Men denne viseren representerer da spenningen, og den roterer rundt da med en viss rotasjonsfrekvens. Og da kan vi si for eksempel at omega er 50 hertz, men om vi passer på omega er 2 pi ganger 50 hertz. Omega er som alltid radianer per sekund. Og 2 pi ganger 50 hertz, det blir da 100 ganger pi, det blir 314 per sekund. Så nettfrekvensen den er 314. Det vil sikkert noen protestere på gata og sier at nettfrekvensen er 314 per sekund. Men det er altså radianer per sekund. Så den farer rundt 314 ganger ikke 314 ganger i sekundet, 50 ganger i sekundet, men 314 radianer per sekund. Men nå har jo dere lært da at vi har noe som heter et komplekst plan, så i stedet for å bruke x og y her, så kan vi sette på reell og imaginær akse og si at dette er et komplekst tall. V-en er... viseren er også et komplekst tall. Og da skriver vi VT som amplituden og gange E i I omega T. Og da kan vi jo kanskje spandere her og skrive da at E i omega T, det er jo da cosinus omega T pluss i sinus omega t. Men vi skal ikke bruke denne der noe videre. Vi skal rett og slett bare skrive spenningen som er i i omega t og gange en amplitude. Og da vet vi at dette er en harmonisk varierende spenning. Noen er veldig nøye med å si at det er jo ikke e i omega t som er spenningen, det er realdelen av denne, altså en cosinus omega t. Men jeg synes det bare er litt flisspikkeri for hva er cosinus omega t, er det noe mer konkret enn e i omega t? Det er matematiske uttrykk og funksjoner begge to, så vi kan like godt si e i omega t, det er spenningsvariasjonen og strømvariasjonen. Så jeg vil bare bruke e i omega t, ikke si at vi skal ha realdelen eller imaginær delen eventuelt. Det vil si at vi bryr oss ikke om at vi skal ned der og se på bare komponenten i x-retning. Dette vil da være realdelen, og der har vi imaginærdelen. Men da har vi kommet ned til å representere spenningen, og selvsagt også det samme for strømmen. Men jeg tror ikke jeg skriver opp her nå, for den skal vi gå rett i et kretseksempel og se hva vi får. Og grunnen til at det er så greit å ha eksponensialfunksjoner, vi har jo nå da tidsderiverte av strømmen som blir spenningen i spoler, og deriverende eksponensialfunksjon, det er jo noe av det enkleste vi kan ha. Så derivasjonen her blir så enkelt, derfor blir det så enkle uttrykk når vi går løs på dette. Så la oss da ta en... vi skal skrive opp kretslover og ta et eksempel med en RLC-krets. Hvordan blir kretslover, altså Kirchhoffslover og Ohmslov, og så videre, og ta eksempel i en RLC-krets. RLC. Jeg tror ikke beskriver det nærmere. Dette har jeg brukt tidligere for en spenningskilde med AC-spenning. Så da skriver vi V av T der. Så har vi en R, vi har en L og vi har C. Da kaller vi spenningen over den for VR, vi kaller spenningen over den for VL. Vi har jo lært at den er da L ganger I prikk, men la oss bare gjøre det sånn, og VC. Da kan vi føre opp regler her. Hvis pådragsspenningen er en harmonisk
funksjon, altså en AC-spenning med en frekvens omega, så kan vi da skrive den som det uttrykket der borte. Det er første punktet vi skal skrive, men så da vil det følge at alle tidsvariasjoner i kretsen må jo da følge 50 Hz. Vi kan ikke plutselig få noen plasser at strømmen gjennom den eller spenningen over den varierer med 60 Hz, eller 55, eller 100, eller 200. Det er samme variasjonen for alle. Så alle, det er første regel, alle VAT og IAT, uttrykkes komplekst. Med samme omega. Det vil si, la oss da ta med disse her. VT er amplitude V0 ganger E i I omega T. Det er som ligning 1. Strømmen IAT er lik I0 ganger E i omega T. Ligning 2. Og så kan vi da fortsette. VR av T er lik VR0 E i omega T. Men da skriver jeg bare også videre, for jeg gidder ikke å skrive opp VL og VC. Her har vi da en amplitude foran, og det er viktig at den amplituden må vi også bruke kompleks størrelse for. For amplituden trenger ikke være av samme fase, altså amplituden kan ha en imaginær del enn også, med V0. I0, og så videre. Som komplekse amplituder. Komplekse amplituder, det vil si for eksempel for strømmen. Det er da en real en amplitude. Altså det er kompleks amplitude, det er det vi ofte kaller amplituden eller lengden av det komplekse tallet og gang en fasevinkel i phi. Bare for å huske det komplekse lengden er da lengden ut dit, og vinkelen er fi sånt. Det vil være kompleksnotasjonen av det tallet som ligger der, eller den viseren dit. Og så videre for de andre. Så dette kaller vi da fasevinkel. Og det vil være den reelle amplituden. Nå er det ofte slik at vi velger phi lik 0 for pådraget. Så det vil si at vi kan velge V0 reell og ikke legge inn en fasevinkel der. Da får vi fasevinkler generelt i I og de andre her. Men det er hva vi velger. Vi kan godt velge også velge fasevinkelen 0 i en av de andre og dermed får en fasevinkel der. Altså fasevinkelen er relativ, det vil altså si hvor ligger de forskjellige størrelser når tida t er lik 0. Så hvis vi velger fasen lik 0 for pådraget, så vil spenningen ligge langs horisontalaksen når t er lik 0. Men hvis vi valgte en annen t, så ville den starte her oppe. Men alt går jo rundt med samme hastighet, så alle v-er og i-er og t-er, det ligger på samme plassen i det komplekse planet, i forhold til hverandre. Ja, det var punkt 1. Og da kan vi gå videre og se. Hva får vi da i resistansen og induktansen og kapasitansen? Jo, resistansen den er uhyre enkel. Der har vi Ohms lov som sier at V R av T er R gange I av T. Og R-en er en reell størrelse. Så fasen, altså den vinkelen,
for V er, den vil følge I. Så hvis I ligger I den retningen, så ligger spenningen over V I akkurat samme retningen. Og I av T setter vi selvsagt da inn det vi har der. Så disse I fase. Så kan vi ta den som blir litt vanskeligere da, det induktansen. Men vi har jo da lært at VL som funksjon av T L gange I prikk. Og så langt gjelder det alltid alle mulige tidsvariasjoner I strømmen, så kan vi bruke den. Enten det sprang som vi har regnet på, eller det trekanter, firkanter, hva som helst, ikke harmonisk. Men når det harmonisk, da kan vi altså putte inn den I'en vi har der, og da får vi L gange I0. Vi setter inn ligning 2. L gange I0 gange I I omega, for vi skal tidsderivere I, vi får I omega gange I I omega T. Men da får vi altså I omega L gange I0 E I omega T gange I av T. Altså I0 gange E I omega T jo I av T. Så vi får en spenning over induktansen som strømmen gange, ikke bare R som oppe, da, men vi ser vi får en... Vi kaller ikke det resistans, vi kaller dette for reaktansen til spolen. Og la oss konkludere, jeg tror det så viktig at jeg skriver under det. V, L av T kan vi skrive som en konstant sett, som kalles reaktansen, la oss skrive det under, gange I av T. Der selvsagt den setten ligger, så tar det en gang til her. Lik I omega L. Et liten korreksjon her. Vi setter på en L her. Vi får markere at det reaktansen. Sett L, det og den kalles da induktiv. Nei, vent litt. Ikke reaktans. Det en liten detalj der. Induktiv impedans. Impedans. Jeg kan senere si hva reaktansen Så vi har altså fått en Ohms lov for... induktansen, som sier at spenningen proporsjonal med strømmen. Men proporsjonalitetsfaktoren det en kompleks størrelse I omega L. Så ser vi den vil være 90 grader foran strømmen. Vi tar disse faseforskjeller litt mer detaljer etterpå. La oss ta kapasitansen også. Og da det lettest å finne hva strømmen som funksjon av spenningen. Går den andre veien, for det det vi kjenner for en kondensator. Strømmen inn på kondensatoren, som jo strømmen I kretsen, den tidsdereverte av ladningen. Og ladningen på kondensator, det kapasitansen gange spenningen på kondensatoren. Og spenningen på kondensatoren, det da V C0 gange E I omega T. Den spanderte ikke å skrive opp der oppe, men nå får vi den altså her. Igjen den spenningen skrives på E I omega T med en amplitude foran. Og da får vi det samme her. Vi deriverer og får I omega C gange V0, V C0. E I omega T. Med V C0 gange E I omega T, det jo da spenningen på kondensatoren igjen, så da ser vi får her at hvis vi snur det rundt, V C av T, som altså den,
Den blir 1 dividert på I omega C gange strømmen. Så da har vi fått at spenningen over kondensator, den er proporsjonal med strømmen med en kapasitiv impedans, ZC, som er 1 dividert på I omega C. Så dette er en kapasitiv impedans. Ja, for hele kretsen så vil jo Kirchhoffs lov si at spenningen er summen av alle. Hele, og dette er jo da en seriekrets. Kirchhoffs lover, den sier at spenningen ved at det er like ved R pluss V, L pluss V, C, og da ser vi jo her at dette blir parentes R pluss omega L pluss 1 over omega C gange strømmen I av T. For alle V, R, V, L og V, C kunne vi uttrykke med strømmen I. Og da ser vi altså at spenningen VT, den er proporsjonal med strømmen. Hvor kompleksitetsfaktoren riktig nok ser ganske stygg ut. Den er kompleks, og den kalles da den komplekse impedansen. Det er den totale komplekse impedansen. La oss bare kalle impedans, for når vi kaller noe impedans, så mener vi snart den komplekse impedansen. Impedansen Z er altså lik R, og den kan vi, så nå har jeg glemt I her, det er ganske vesentlig. Jeg har glemt at vi har I omega L, og vi har 1 over I omega C. Altid når vi har omega, så kommer I-en ved siden av. I der, det oppdager jeg her nå, for jeg tenkte å samle alt med I en parentes, da får vi omega L, og så får vi minus 1 over omega C. Jeg håper matematikklæreren har lært dere at 1 invers I er lik minus I, for under I gang I er lik minus 1. R I omega L, og det var vel da alt. Og dette er da, kan vi si dette er da Ohms lov, rett og slett. Vi kan bruke Ohms lov på akkurat samme måte som før, vel på samme måte med at vi må vite hvordan skal vi uttrykke impedansen. Og når vi har en seriekrets, så er det bare å summere alle sammen. Og når vi har en parallellkrets, jeg tror jeg skal spandere og skrive opp det, for det får jeg bruk for i øvingen. Men bare her nå, det er den der som kalles for reaktans. Det er induktiv, og det er kapasitiv reaktans, altså det er kan si, realdelen. Men da bare helt til slutt, så da tror ikke jeg rekker å viske ut her en gang. Vi har altså seriekoppling, det har vi skrivet opp der borte. Serie, så er Z lik summen av alle Z-ier. Vi summerer jo bare den R-en og I omega L og 1 over I omega C. Hvis vi har parallell koppling, så bruker vi akkurat samme regel som vi har før. Så jeg har lyst til å si at dette er da fjerde, dette blir femte og sjette regel, kan vi si. Vi bruker her 1 over Z er lik summen av 1 over Z I. Og da kan dere ta hjemmelekse og sjekke at når vi tar en parallell
koppling og seriekoppling av kondensatorer, så får vi den gode gamle formelen at for selve C-en så får vi motsatt av vi får for en motstand. Det faller ut av den loven der. Ja, da jobb med den øvingen, og da, hvis dere har jobbet gjennom den, så kan dere se at dere får litt mer fyllstoff på AC-krets og da over helga. Takk for i dag.